Kommer du flere folk? Jeg tror de er på Esson. Esson, ja. Jeg kjører bort dit. Ja. Hvor stygg du er. Det var litt borte her, men jeg tror det var en stand. Ja, politisykler og sånn her borte. Jeg så det. Jeg tenkte bare, jeg kom hjem med skitter i dag, så var jeg heldig. Jeg er glad jeg satt i DB-killer her, da. Nå kjører jeg med dere og dem der, og ikke DB-killer jeg med, eller? Jeg har litt DB-killer jeg har, liksom. Nei, greit. Har du ikke på datter? Jo, men jeg skal stå i sola. Da er det motorvlogg 1. Vi skal til Strømstad, skjærtorsdag i dag. Vi er med en floppmoto og masse andre sykler. Og det er heftig mye politi her, fordi skjærtorsdag. Og Joakim har fått seg FMF på det som bråker noe helt sinnssykt. Så det blir spennende. Så her er masse politi der oppe. Fy fader, for å komme som en! Veivesene! Å fy fader, her er det kontroll, ja! Da er vi i Strømstad, og det er sinnssykt mye folk og greier.
Strømstad er syk. Der altså Kjartorsdagen. Det rånerdagen, reggerdagen, og noe vi kaller det. Alle kjører til Strømstad på Kjartorsdag. Det mye rart altså. Det sinnssykt mye rart. Og det dritmye politi, det veivesen, det alt. Vi ble ikke tatt av veivesen nå, det så dere kanskje i stad. De stoppet oss, og så gadde vi ikke allikevel. Nå bare følger vi kavan foran her. Her er det enda mer polis. Samme for meg. Trille bort da. Protectors.